Ja, gode president. En trist dag for alle som elsker jernbanen, sa Heikki Holmås i sitt innlegg. Akkurat det tviler jeg på. At det er passasjerene sitt inntrykk på en dag som denne, der det blir lagt fram planer for å samle, spesialisere oppgavene og styrke infrastrukturen. Hvorfor endre noe som fungerer? Jo, det kan jeg fortelle Heikki representanten Holmås. Fordi det fungerer ikke. Snakk med pendlere og snakk med transportnæringen. Vi ser at godstransport velger vei i stedet for bane. Vi ser at en tur med Vossebanen ikke er en opplevelse som NSB-reklamen viser. Vi ser at manglende samhandling på viktige områder, forsinkelser, innstilte tog, uforutsigbarhet og gamle togsett, har blitt det etterlatte inntrykket hos altfor mange reisende. President, regjeringsparti og samarbeidsparti ønsker at jernbanen skal være et konkurransedyktig transportalternativ og spille en langt viktigere rolle, særlig for pendlertrafikken rundt de store byene og for godstransporten mellom landsdelene. Dette er fulgt opp i denne regjeringsperioden gjennom en historisk satsning gjennom arbeidet med jernbanereformen. Forfallet reduseres i år, president. Under Arbeiderpartiet så økte det med 1 milliard hvert eneste år. La oss ikke glemme det. Men vi trenger en jernbane der kunden er i sentrum. Vi trenger en jernbane der langsiktige fellesmål er styrende for utviklingen. Vi trenger en jernbane kjennetegnet av aktører som har operasjonell frihet og hensiktsmessige rammebetingelser. Regjeringen har hatt en god arbeidsprosess der alle fagmiljø er blitt lyttet til. Men det betyr ikke at alle skal få viljen sin. Evalueringer vil bli gjort, og vi er selvfølgelig opptatt av måloppnåelse. Arbeiderpartiet har hevdet at denne reformen kun er privatiseringsiver og ideologi. De fleste ideologier prøver å gi svar på hvordan samfunnet bør være, og hvilke virkemidler en er nødt til å bruke for å måloppnåelse. Og jeg kan med stolthet si at vår ideologi er drivkraften for reformen, og den er å sikre jernbanen sine brukere et bedre togtilbud. Med virkemidlene i jernbanereformen så skal vi kunne klare å lykkes med det.